komme til Loddebukken. Hvis mikrofonen på, så har vi fått kvae. Den lukter helt fantastisk. Det sånn uberørt natur. Alt ser veldig sunt ut her. Det lukter barndom når man var i skogen eller hagtrær. Det fantastisk vakkert, rett og fint tre. Man kan tenke seg at det blir, som Claudia sier, mye fine fioliner av det her. Eller noen bøsendorfer eller noen fasioler.